Nå skal vi se nærmere på 2. verdenskrig. 2. verdenskrig er et av målene som står spesifisert i læreplanen. Da står det at du skal gjøre rede for bakgrunnen for de to verdenskrigene, og drøfte virkninger disse fikk for Norden og det internasjonale samfunn. La oss først se litt på de bakenforliggende forhold som virker inn på lang sikt. Da er det først naturlig å ta utgangspunkt i den såkalte Versailles-freden. Det var fredsoppgjøret etter 1. verdenskrig, der i første rekke Frankrike og dernest Storbritannia ydmyket Tyskland på det aller kraftigste. Man sier ofte at Versailles-freden var enten for hard til å skape grunnlag for forsoning, eller den var for mild til å knuse Tyskland helt dersom dette var intensjonen. Med dette så kom grunnlaget for hevntanker, og den såkalte dolkestøtlegenden som Hitler spiller på i mellomkrigstida, har blant annet utgangspunkt i oppgjøret etter Versailles-freden. Ekspansiv utenrikspolitikk er også noe som kjennetegner flere land. I første rekke Tyskland, Italia og Japan utfordrer de bestående maktforholdene i verden i mellomkrigstida. Alle disse tre landene får også autoritære regimer som er opptatt av å erobre nytt land og legge dette inn under en felles styreform. Vestmaktenes forsoningspolitikk, eller appeasement-politikk, som det heter på engelsk, er også et sentralt aspekt. Man sier ofte at Tyskland var blitt hardt behandlet etter 1. verdenskrig. Det er den rådende tonen i vestlig politikk, i første rekke fransk-britisk, tidlig på 20-tallet. På slutten av 30-tallet derimot så snur vestmaktene og begynner å tenke at Tyskland kanskje faktisk har blitt behandlet for hardt, og nå begynner de i stedet å gi etter for Hitlers krav. Paradoksalt nok kan jeg kanskje si at man burde behandlet Tyskland mildere etter 1. verdenskrig og tøffere på slutten av 30-tallet. Men det er lett å være etterpåklok. Forholdet mellom vestmaktene og Sovjet spiller også en viss rolle. Det at forholdet mellom disse to var svært dårlig og til tider meget anstrengt, spesielt etter München-forliket, hvor vestmaktene, anført av den britiske statsministeren Neville Chamberlain, gir Sudetenland til Tyskland og på en måte gir etter for Hitlers krav, det fører til at Sovjet blir meget mistenksom og føler på en måte at vestmaktene kanskje en gang håpet at Tyskland og Sovjet skulle gjøre opp innbyrdes, og at de selv skulle gå klar. Splittelsen mellom vestmaktene og Sovjet førte på sin side til at det ikke var noen samlet motstand mot Hitler, og aksemaktene som for fram med en meget aggressiv linje. Pakten mellom Hitler og Stalin kan også være viktig. Den er i og for seg meget spesiell og kommer i stand kort før krigsutbruddet i september 1939. Den hadde bakgrunn i at Stalin ikke stolte på vestmaktene. Han hadde også likvidert mange høyere offiserer i sin egen hær. Omkring 90% av generalene og 80% av oberstene har blitt luket ut, sier historikere. Og dette førte da til at Stalin trengte tid til å erstatte disse og ruste opp. Det samme kan man på en måte si om Hitler. Han trenger garantier i øst om å unngå tofrontskrigen, så lenge han ikke føler seg sterk nok, og dermed kan han slå til mot Frankrike og Vesteuropa uten å risikere krig på Østfronten med en gang. Samtidig ble Hitler og Stalin enige i en hemmelig tilleggsprotokoll om å dele Polen mellom seg i et angrep på de baltiske stater. Noen sier også at man på en måte manglet en stormakt den gangen som kunne sikre freden. Men dette er kanskje et veldig nåtidig synspunkt. Man sier ofte at Storbritannia, de ville, men evnet ikke, mens USA evnet, men ikke ville risikere freden for å sikre maktforholdene den gangen og stoppe Hitler. Summa summarum kan vi kanskje si at alle disse forholdene til sammen har betydning som bakenforliggende faktorer. Men en utløsende faktor er det liten strid om.
i Europa, så er det den polske korridor som er det springende brett, hvor Hitler ønsker å gjøre grensene sammenhengende igjen. Østprøysen var nemlig blitt skilt fra resten av Tyskland etter Første verdenskrig, og Danzig var blitt lagt under Folkeforbundet. Og det her Hitler går til angrep på Polen i september 1939. Det er ingen tvil om hvem som er angriper og hvem som forsvarer. Storbritannia og Frankrike står nå fast ved garantiene der de tidligere hadde gitt slipp på Sudetenland og latt Tsjekkoslovakia i stikken, har de nå snudd og ønsker å stå fast ved garantiene til Polen når de skjønner at Hitlers mål er noe mer enn bare et sammenhengende Tyskland igjen. Da er storkrigen i gang. Men alt fra 37 var det krig i Asia. Japan var også i en utfordrende rolle og gikk til angrep på Kina på 30-tallet. Og slik sett kan det diskuteres når faktisk verdenskrigen er et faktum. La oss sammenligne litt første og andre verdenskrig. På mange måter så kan man se at noen av de samme aktørene står i de samme motsetningsforholdene til hverandre. Man ser Storbritannia og Tyskland i hvert fall som hovedmotstandere i både første og andre verdenskrigen. Men det er også viktige forskjeller mellom de to krigene. Andre verdenskrig er i mye større grad en reell verdenskrig med langt flere frontavsnitt hvis vi ser bort ifra Afrika sør for Sahara. Første verdenskrig var i første rekke en europeisk stormaktskrig hvor frontavsnittene sto på begrensede områder i Europa, hvor det i stor grad var vestfronten som var det mest avgjørende frontavsnittet, mens i andre verdenskrig er det frontavsnitt på veldig mange områder. Og denne har også langt større konsekvenser enn den første når det gjelder tap av menneskeliv og skader. USA kom inn på slutten av første verdenskrig og ble på en måte dråpen som fikk begeret til å flyte over på vestmaktenes side. Men i andre verdenskrig spiller det en større rolle. De hadde trekt seg ut av Europa etter første verdenskrigen, men som følge av deres rolle i andre verdenskrig legger dette grunnlaget for at det nå framstår som en supermakt etter den siste verdenskrigen. Italia og Japan er to stater som var misfornøyet eller utfordret etter første verdenskrig, og skiftet side og var sammen med Tyskland i den andre verdenskrigen. Russland på den andre siden tapte første verdenskrig, mens den som de omdannes til, Sovjet, vinner og er en av de største seierherrene etter andre verdenskrig. Frankrike derimot vant første verdenskrig, men kapitulerer i 1940 for Tyskland, når de likevel er med på å okkupere og fremstår som en seiersmakt etter 2. verdenskrig, er det bare fordi britene vil ha dem med som en liten motvekt til Sovjet og USA, som plutselig har blitt mye mektigere. Reelt sett tapte faktisk Frankrike 2. verdenskrig i 1940. Tyskland er svekket, men ikke knekt etter 1. verdenskrig. Etter 2. verdenskrig så kommer det en okkupasjon og fullstendig kapitulasjon der landet blir delt opp og faktisk ikke eksisterer de neste fire årene før i 49 igjen. Japan framstod som en stormakt etter 1. verdenskrig. De leder samme skjebne og nederlag som Tyskland i andre. Norden på sin side var nøytral, i hvert fall i teorien, under 1. verdenskrig. I 2. verdenskrig er det bare Sverige som klarer å holde seg utenfor. Og i langt større grad kan man også si at 2. verdenskrig er en ideologisk kamp mellom ulike styreformer, der demokrati, kapitalisme, kommunisme og diktatur, eller fascisme, nazisme, står mot hverandre i hovedkamper. Mange av de samme våpnene blir brukt både under 1. og 2. verdenskrig, men 2. verdenskrig avsluttes med en dramatisk begivenhet som verden hverken før eller siden har sett lys av. Jeg tenker da på atombomben som 2. verdenskrig ble avsluttet med på et dramatisk vis i Japan. Hvilke virkninger fikk så krigen på kort og lang sikt? Høsten 1944
I februar 1945 og i juli 1945 ble det holdt ulike fredskonferanser mellom seiersmaktene. Og allerede her ser en konturene av motsetninger, striden om hva slags styreform og hvor grensene skulle stå når det gjelder Polen, Tyskland blant annet, vakte mye uenighet mellom seiersmaktene. Mer enn 60 millioner mennesker ble drept, minst 20 millioner russere alene falt i kampen på Østfronten. Ingen vet helt sikkert hvor store tapene er. Det som er helt sikkert er at russerne selv forsøkte å holde tapstallene lavere for å framstå som seikere vis-a-vis USA under den kalde krigen. Krigen førte til enorme ødeleggelser. Samtidig så la den også grunnlaget for og tvang fram sosiale reformer og en gryende velferdstenkning som vi har sett i Vesteuropa siden. Fascismen utspilte langt på vei sin rolle og framstår bare som mer eller mindre subkulturer i små områder etter 2. verdenskrig i Europa. Demokratiet ble innført eller gjeninnført i hele Vesteuropa, mens kommunismen derimot får fotfeste i store deler av Østeuropa, i Asia, i Kina, og USA og Sovjet, de framstår i disse områdene som supermakter. Gamle stormakter, som Storbritannia og Frankrike, de er imidlertid svekket og klarer ikke lenger å hevde seg. Og disse var jo også store kolonimakter, og det at USA og Sovjet begge i prinsippet var mot imperialismen, var altså med på å legge grunnlaget sammen med økte omkostninger for at både Storbritannia og Frankrike etter hvert avvikler sine koloniimperier. Både Europa, Tyskland og verden blir for så vidt altså delt i to blokker, og ennå i dag ser vi en virkning av dette ved at et land, Korea, fremdeles er delt i to som en rest av denne konflikten. Oppgjøret etter 2. verdenskrig legger også grunnlaget, akkurat som første med Folkeforbundet, men nå i enda større grad med FN og prinsippet om menneskerettighetserklæringen, begynner å ta form. En kan på en måte si sivilisasjonen nådde kanskje et nullpunkt med utryddelsen av mennesker i de forferdelige konsentrasjonsleirene. Her fødtes ideen om menneskerettigheter i moderne form. Endelig skal vi også se litt på Norge i krig og okkupasjon. Norge hadde alt fra 1. verdenskrig ført det vi kaller en engelskvennlig nøytralitet, eller framsto som det man kaller en nøytral alliert. Og denne politikken fortsatte han med gjennom en vestvendt britiskvennlig nøytralitet i hele mellomkrigstida. En håpet fremdeles ved utbruddet i tida rundt utbruddet av 2. verdenskrig å holde seg utenfor. Dette med erfaringer og tanker omkring at norsk territorium i seg selv ikke var viktig nok for stormaktene. Det som bringer storkrigen nærmere vårt territorium, det er den finske vinterkrigen, hvor Sovjet går til angrep på Finland, og nordområdene med Finnmark i spissen blir da trua på en måte indirekte av krigsbegivenheter svært nær. I februar 1940 kom det også en dramatisk begivenhet på norsk territorialfarvann, Altmark-affæren, der britiske soldater bordrer et tysk skip for å frigi britiske krigsfanger, uten at Norge ler en finger eller er i stand til å løse dette. Så kort før utbruddet hvor Norge blir angrepet 9. april, minelegger så britene deler av norskekysten den 8. april, før da dagen etter det tyske angrepet mot Danmark og Norge kommer. Og hvorfor kom så dette angrepet? Det er noe vi skal kikke med. La oss bare slå fast at i 2 måneder, fram til den 9. juni, er det et tysk felttog der en søker å få full kontroll over Norge. Fra den 9. juni 1940 drar så konge og regjering til London og velger å fortsette kampen derfra resten av okkupasjonstida.
Men la oss så altså, kikke litt på bakgrunnen for det tyske felttoget. Alt i slutten før 1940 hadde Vidkun Quisling, lederen for det lille partiet Nasjonal Samling, vært på besøk hos søsterpartiet og Hitler i Tyskland. Noen mener at alt her overbeviste Quisling Hitler om et mulig britisk framstøt mot Norge, og fikk fram betydningen av at tyskerne burde prøve å gjøre seg tanker om å ta i bruk norsk territorium for å sikre sine interesser. Ingen vet imidlertid om dette besøket faktisk fikk noen betydning. Det som er sikkert, det er likevel at kort tid etter starter de tyske planene om utarbeidelse av operasjoner der Danmark og Norge tas i besittelse. Og planen får navnet Operasjon Weser i Bonn. Weser er da en elv nord i Tyskland. Men for tyskerne så var det viktig å sikre seg fly- og marinebaser i kampen mot England. Erfaringene fra Første verdenskrig om den norske britisk-vennlige nøytraliteten, ubåtkrigen og kampen der britene og tyskerne hadde forsøkt å sulte hverandre ut, hadde skapt store problemer for begge land. Og dette ville så tyskerne sørge for at de ikke gjentok seg. Samtidig hadde flyvåpene blitt mer utviklet, og en trengte også gode marinebaser med isfrie havner langs norskekysten. En del også hindre England og Frankrike i å sette seg fast der. Det fantes faktisk også britiske og franske planer om å ta nordområdene i bruk. Spesielt ble disse viktige i forbindelse med den finske vinterkrigen, men ble aldri satt i livet fordi finnene kapitulerte før det kom i stand en operasjon der. I nordområdene i Sverige, i Kiruna, var det også viktige jernmalmressurser som er viktige i forbindelse med krigsrustningsindustrien. Denne ble skipet ut ved Narvik og var viktig å få kontroll over. Og endelig er det også noen som legger vekt på at det var en ideologisk drøm om å skape et storgermansk rike, der alle arier eller germanere var samlet inn under en felles tysk ledelse. Men det siste er snarere kanskje det vi kan kalle vikarierende motiver, og som bare tilpasses krigsmålene for øvrig. Når det gjelder krigen og Norge, så kan vi se at på kort sikt så ble det holdt et rettsoppgjør med landsvikerne. Her var det flere problematiske forhold. En av disse tingene var at man gjeninnførte dødsstraff. Og et annet var at man faktisk dømte sivile medlemmer av NS, som i for seg var medlemmer av et lovlig parti i 1940. Og begge disse elementene har preg av det vi kaller tilbakevirkende kraft, som er i strid med våre rettsstatsprinsipper. Det var også de som tok seg til rette på egenhånd og gjennomførte det man kaller selvjustis overfor kvinner, det man kalte tyskertøser, de som hadde hatt omgang med tyske soldater og straffet på en måte disse for det de hadde gjort. På litt lengre sikt så kan en si at krigen fører til en endring i utenriks- og sikkerhetspolitikken, der landet går fra å være nøytralt til å bli og gå inn i en allianse med NATO, og der en også satser sterkere på samarbeid i FN og tar del i et aktivt forsvar. Alle disse tingene har på en måte erfaringer fra det en gjerne kaller 9. april-syndromet. Økonomisk så fører også krigen til store materielle skader og slitasje. En del steder har det vært bombing, mange steder har det ikke blitt fornyet produksjonsutstyr, men tyskerne legger også grunnlaget, spesielt innen aluminium- og metallindustrien, grunnlaget for nyskapning en del steder. Og etter hvert ser vi også det, både her og i mange andre land, at statsinngrep i næringslivet blir mer vanlig på sikt. Krigen førte til nød og savn for mange mennesker, men den ga også et farvel til det vi kan kalle fattig Norge, der mange jobbet seg ut av ledighet. Det var ikke slutt helt på ledigheten når krigen kom,
Men krigen skaper stor etterspørsel, ikke minst til arbeid på tyske festningsanlegg. Og mange får nå jobb. Bønder og fiskere kvittet seg også med mye gjeld ved at de leverte ved, eller kanskje fisk, til den store okkupasjonshæren, som til tider var mer enn 450 000. Krigen skapte samhold blant de som stod sammen, men den førte også til dype splittelser og sår som det har tatt lang tid å lege mellom de som sto på henholdsvis hver sin side i denne bittre konflikten og krigen. Fram til utbruddet andre verdenskrig var det også slik at arbeiderklassen i stor grad feiret 1. mai, mens de borgerlige feiret 17. mai. Og det dype naget til kongehuset og demokratiet som en del på venstretiden hadde ført, blir nå mindre, og kongehuset og demokratiet får større oppslutning i bredere lag av folket. Den førte også til tillærming mellom grupper og klasser, som hadde vært sammen både i undergrunnsbevegelser, motstandsbevegelsen, eller kanskje i konsentrasjonsleirer, hvor de lærte hverandre å kjenne på kropp og sjel. På kort sikt så ser vi også at den politiske venstresiden har blitt styrket, og partiet NKP, som stod last og brann med Sovjet, kom godt posisjonert ut etter 2. verdenskrig, og representert på Stortinget de første årene, fram til oppgjøret mot kommunistene drar seg til i slutten av 40-tallet. En ser også at det tradisjonelle kjønnsrollemønstret, den såkalte husmorfamilien, kommer på en måte styrket ut og varer lenger enn den kanskje ellers ville ha gjort, inntil oppgjøret kommer på slutten av 60-tallet med kampen for likestilling. Hva så endelig med krigen og de andre nordiske land? Det landet som det er nærmest å sammenligne Norge med er Danmark. Det ble okkupert samtidig med Norge, men okkupasjonen gikk her mye lettere, og både kong og regjering ble sittende krigen ut, og samarbeidet på en måte med tyskerne. Skadene var så langt mindre her, men krigens erfaringer førte til at disse ble med i NATO samtidig med Norge i 1949. Sverige var det nordiske landet som var best stilt. De hadde klart å unngå å bli okkupert under krigen, og valgte da også å beholde nøytraliteten helt fram til nå. Finland var det landet som definitivt var vanskeligst stilt. De hadde vært i krig med Sovjet 2 ganger, måtte avstå store landområder i Karelen og nordområdene på grensa mot Norge. De ble også idømt til å betale krigsskadeerstatninger til Sovjet, og tvunget til et samarbeid om sikkerhetsspørsmål med Sovjetunionen.